Netshop Telamon 2 er et stilrent og pent kabinett. Kabinettet er utstyrt med LCD-panel som viser dato, tid, tre temperaturer og status for tre vifter. Vi har selvfølgelig også utstyrt denne modellen med kortleser som standard. I front, sidedør og bak er det montert tre stykk 120 mm mistvifter med tanke på støynivå. I venstre sidedør er det også plass til en 120 mm eller 140 mm vifte. Kabinettet er utstyrt med fire stykk 5¼-tomsbrønner, to stykk eksterne og fire interne 3,5-tomsbrønner. Knappene er plassert på siden for lett tilgjengelighet. Der finner du også innganger for høretelefoner, USB og FireWire og mikrofon. Du har god plass, og alt du trenger for å montere er selvfølgelig med i pakken. Netshop Telamon er et godt valg for deg som ønsker et rimelig, stilrent og pent kabinett.